Hallo, hallo der ute. Det nok flere og flere som har store skjermer, flere skjermer, og utfordringen da gjerne at du skal ha flere vinduer oppe. Har du et godt verktøy der ute som gjør at du kan systematisere vinduene på en god måte? Hvis ikke, følg med videre her. Ja, og ønsker du å kunne gjøre på følgende måte? Ta et vindu og dra det over dit du måtte ønske på denne måten som er her. Hvor du får et finskravert område hvor du ser hvor du skal slippe igjen. Og da har jeg Excel, Word og Outlook. Og akkurat nå så kjører vi Spotify med Van Halen til minne om Eddie Van Halen sin bortgang i går. Følg med videre, skal vise helt nøyaktig hvordan jeg setter opp denne løsningen. Enkelt kan det altså gjøres å dele opp skjermen sin i de vinduene man ønsker, og enkelt endre det. Så vil du vite mer om hvordan jeg har satt opp min løsning, så skal du ta kontakt med meg på mobil 950-44227 eller kaffemelars@avantite.no. Vi sees. Ha det!